Hele 10 personer har mistet livet på en uke mens de forsøkte å bestige Mount Everest. Klatrerne risikerer å få høydesyke i det som beskrives som en dødskø på vei til topps. Næringslivskvinnen Randi Skaug var i 2004 første norske kvinne på toppen av fjellet, 3 dager før andre norske kvinne, Cecilie Skog. På over 8000 høydemeter befinner klatrerne seg i den såkalte death zone, så høyt opp at ingen kan redde dem hvis noe skulle gå galt. Hvis man faller her, er man død. Hvis man setter seg ned, kan man også dø. Green Boots er et av hundrevis av lik på Mount Everest. Den døde klatreren har fått navnet etter de neongrønne støvlene. Du er så sliten at du gjerne blir sittende til livet ebbe ut. Jeg tror det var det som skjedde med de døde klatrerne jeg passerte. Det sa Cecilie Skog til Dagbladet etter at hun besteg Mount Everest i 2004.